Leksjon 1. Drømmeferie. Vann som høres ut som en drømmeferie. Har du utforsket noen lokale attraksjoner eller aktiviteter? Ja, det gjorde jeg. Jeg besøkte fantastiske strender og snorklet i det krystallklare vannet. Det høres utrolig ut. Svømming blant fargerike fisker må ha vært et høydepunkt. Det var det virkelig. Undervannsnaturen var fantastisk og uforglemmelig. Jeg kan bare forestille meg. Hva annet fikk du oppleve? Jeg likte også lokale markeder hvor jeg smakte deilig mat og kjøpte suvenirer. Det er fantastisk. Det er alltid hyggelig å fordype seg i den lokale kulturen. Nøyaktig. Disse opplevelsene gjør turen enda mer minneverdig. Jeg gleder meg til å høre mer om eventyrene dine på denne drømmeferien. Leksjon 2. Lunsjalternativer. Kanskje en sandwich eller en salat ville være fint til lunsj. Jeg lener meg mot en sandwich, de er så allsidige og tilfredsstillende. Jeg er enig. Du kan fylle dem med så mange deilige ingredienser. Nøyaktig. Jeg elsker å prøve forskjellige kombinasjoner for å holde ting interessant. Hva slags smørbrød tenker du på å lage? Jeg tenker på en klassisk kalkun og avokado, det er alltid en hit. Det høres deilig ut. Jeg kan gå for en veiesmørbrød med hummus. Flott valg. Det er sunt og fullpakket med smak. La oss forberede lunsjene våre sammen. Det blir gøy å lage mat som et team. Leksjon 3. Historiske innovasjoner. Visste du at Detroit Edison Company på fritiden jobbet på en hesteløs vogn som den første bilen? Det er fascinerende. Det er utrolig hvordan innovasjoner har utviklet seg over tid. Ja. Konseptet med en hesteløs vogn var revolusjonerende på den tiden. Absolutt. Det endret måten folk reiste og transporterte varer på. Det er utrolig å tenke på hvor langt vi har kommet siden en gang. Ja. Fremskrittene innen teknologi har forvandlet livene våre dramatisk. Jeg elsker å lære om historiske innovasjoner og deres innvirkning på samfunnet. Jeg også. Det er viktig å anerkjenne visjonærene som banet vei for vår moderne verden. La oss fortsette å utforske mer om oppfinnelser og deres historier sammen. Leksjon 4. Bursdagspynt. Hei! Har jeg fortalt deg at venninnen min Shane hadde 10-årsdag nylig? Nei, det gjorde du ikke. Hvordan feiret hun? Huset hennes var dekorert med ballonger og strimus overalt. Det høres festlig ut. Jeg elsker en god bursdagsfeststemning. Det var det virkelig. Det var spill, musikk og mye latter. Det er kjempebra. Hadde hun et tema for festen? Ja, det var et prinsessetema, så alt var glitrende og fargerikt. Så gøy. Jeg kan bare forestille meg hvor spent hun har vært. Hun var begeistret. Det beste var kaken formet som et slott. Leksjon 5. Håndverksbutikkeventyr. Det er en butikk i nærheten som har mange alternativer for
Jeg har hatt lyst til å starte et nytt prosjekt. Jeg skal sjekke ut håndverksbutikken da, de har ofte unike gjenstander. Flott idé. Håndverksbutikker kan være inspirasjonsskatter. Ja. Jeg elsker å bla gjennom de forskjellige materialene og verktøyene som er tilgjengelige. Jeg også. Det er utrolig hvordan en liten gjenstand kan utløse en hel idé. Nøyaktig. La oss se hva vi kan finne som vil inspirere vår kreativitet. Jeg kan ikke vente. Det blir gøy å utforske sammen. Definitivt. La oss planlegge en dag for å besøke og se alle mulighetene. Leksjon 6. Shopping Essentials. Mens du handler, bare husk å ta med gjenbrukbare poser. Det er en flott påminnelse. Det er viktig å redusere plastavfallet. Ja. I tillegg tilbyr mange butikker rabatter for bruk av gjenbrukbare poser. Nøyaktig. Det er en vinn-vinn-situasjon for både miljøet og lommeboken vår. Jeg har alltid et par gjenbrukbare poser i bilen min for enkelhets skyld. Det er smart. Jeg burde begynne å gjøre det også. Det gjør shopping mye enklere og mer bærekraftig. Jeg er enig. La oss gjøre det til en vane å alltid bruke dem. Sikkert. Sammen kan vi bidra til en positiv innvirkning. Leksjon 7. Betalingsbetingelser. Det virker fornuftig. Hva med betalingsbetingelsene for avtalen vår? Vi foreslår en månedlig betalingsplan for å holde den håndterbar. Det høres rettferdig ut. Månedlige innbetalinger kan hjelpe med budsjettering. Nøyaktig. Det sikrer at begge parter kan oppfylle sine forpliktelser komfortabelt. Jeg setter pris på klarheten i denne ordningen. Det bidrar til å unngå forvirring senere. Ja. Tidlig kommunikasjon er nøkkelen til et vellykket partnerskap. La oss sørge for å skissere alle detaljene i kontrakten. Absolutt. Det er viktig å ha alt dokumentert ordentlig. Jeg utarbeider vilkårene og sender dem til vurdering. Leksjon 8. Dagligvarepreferanser. Foretrekker du økologiske eller vanlige råvarer når du handler? Jeg kjøper vanligvis vanlig, men jeg er åpen for å prøve organiske alternativer. Det er en god tilnærming. Økologisk kan være sunnere i noen tilfeller. Ja. Jeg har hørt at økologisk frukt og grønnsaker ofte har færre sprøytemidler. Nøyaktig. Det er verdt å vurdere, spesielt for ting vi spiser ofte. Jeg er enig. La oss forske på fordelene med økologiske produkter. Flott idé. Det er alltid godt å ta informerte valg. Ja. Jeg vil sikre at jeg yter det beste for helsen min. La oss planlegge en tur med innkjøp snart for å sjekke ut begge alternativene. Leksjon 9. Organisering av prosjekter. Ja, det har jeg. Jeg begynte med å sortere ting i forskjellige kategorier. Det høres ut som en smart måte å begynne å organisere på. Det hjelper virkelig å se alt klart. Nøyaktig. Når du har kategorisert, er det lettere å bestemme hva du skal beholde eller forkaste. Ja.
Jeg merket også bokser for å gjøre det enda mer enkelt. Det er en god idé. Etiketter kan spare så mye tid når du leter etter ting. Sikkert. Jeg føler meg mer produktiv når alt er organisert. Jeg er helt enig. Et ryddig rom kan føre til et ryddig sinn. La oss gjøre en lignende organiseringsøkt sammen en gang. Leksjon 10. Gadget shopping. Liker du å handle dingser? Ja, jeg elsker å utforske ny elektronikk i butikken. Det er flott. Det er alltid så mange innovative produkter som kommer ut. Nøyaktig. Det er spennende å se hva ny teknologi kan gjøre. Jeg liker å lese anmeldelser for å se hva som er verdt å kjøpe. Jeg også. Anmeldelser hjelper meg med å ta informerte beslutninger. Hva er den siste dingsen du har sett på? Jeg ser på smarthjemenheter, de virker veldig praktiske. De er kule. De kan gjøre hverdagslige oppgaver så mye enklere. Leksjon 11. Yogafordeler. Yoga er definitivt gunstig for både sinn og kropp. Har du noen gang prøvd det? Ja, jeg trener yoga noen ganger i uken for å holde meg sentrert. Det er kjempebra. Jeg har ønsket å starte en rutine selv. Det er en fin måte å lindre stress og forbedre fleksibiliteten. Jeg har hørt at det også hjelper med oppmerksomhet og fokus. Absolutt. Det lærer deg å være til stede i øyeblikket. Jeg kan ikke vente med å prøve det. Hvilken stil praktiserer du? Jeg pleier å gjøre hatha-yoga, siden det er perfekt for nybegynnere. Leksjon 12. Livlig atmosfære. Jeg er enig, musikken gjorde virkelig atmosfæren livlig. Har du forresten møtt verten vår før? Nei, det har jeg ikke. Men jeg har hørt gode ting om dem. De er veldig vennlige og vet hvordan de skal arrangere en fantastisk fest. Det er godt å høre. Det gjør alltid en sammenkomst morsommere. Ja. Jeg gleder meg til å møte dem og oppleve stemningen. Jeg gleder meg til å se hvilke andre overraskelser de har planlagt for kvelden. Jeg også. Det er spennende å møte nye mennesker og skape minner. La oss nyte natten og nyte all moroa. Leksjon 13. Hotellsøk. Ikke ennå. Jeg har lett på nettet, men jeg finner ikke det perfekte hotellet. Det kan være frustrerende. Hva ser du etter på et hotell? Jeg vil ha noe behagelig, med gode fasiliteter og en praktisk beliggenhet. Dette er definitivt viktige faktorer å vurdere når du bestiller. Ja. Jeg foretrekker også steder med positive anmeldelser fra tidligere gjester. Det er smart. Anmeldelser kan gi innsikt i kvaliteten på hotellet. Nøyaktig. Jeg vil sørge for at jeg får et hyggelig opphold under turen. La oss fortsette å søke sammen. Kanskje vi kan finne et godt tilbud. Det høres ut som en plan. Jeg setter pris på din hjelp i dette søket. Leksjon 14. Tursikkerhet.
Absolutt, sikkerhet først. La oss også informere noen om turplanene våre før vi drar. Det er en smart idé. Det er alltid godt å ha noen som vet hvor vi er på vei. Ja. Det sikrer at noen kan sjekke oss hvis vi bruker lengre tid enn forventet. Nøyaktig. I tillegg bør vi gi dem beskjed om forventet returtid. Jeg er enig. På den måten vil de ha en bedre idé om når de skal bekymre seg hvis vi kommer for sent. Det er bedre å være trygg enn å beklage, spesielt når du utforsker naturen. Definitivt. La oss også sørge for å ha med oss et kart og nok vann. Godt tenkt. Å holde seg hydrert er avgjørende mens du går på tur. Ja. Jeg er spent på eventyret vårt. Å være forberedt gjør det enda bedre. Leksjon 15. Internettproblemer. Jeg håper de kan fikse dette problemet raskt. Jeg trenger internett til jobb. Det høres frustrerende ut. Pålitelig internett er viktig, spesielt når du jobber hjemmefra. Nøyaktig. Jeg har mange tidsfrister på vei, og jeg har ikke råd til noen forsinkelser. Har du kontaktet kundeservice for å se hva problemet er? Ja, det gjorde jeg, men de sa at det kan ta litt tid å løse det. Det er uheldig. Forhåpentligvis vil de fremskynde ting for deg. Jeg håper virkelig det. Jeg har en viktig presentasjon å forberede meg til. Jeg forstår. La oss krysse fingrene for at det snart blir fikset. Takk for støtten. Jeg setter pris på det. Leksjon 16. Prøv nye ting. Prøvde du den nye oppskriften jeg nevnte? Det har jeg ikke, men jeg skal prøve det. Noen andre tips du har? Ja. Sørg for å måle ingrediensene nøyaktig for best resultat. Det er et godt poeng. Jeg pleier bare å anslå, men jeg skal følge målene denne gangen. Ikke forhast deg med matlagingsprosessen. La smakene utvikle seg fullt ut. Skjønner det. Jeg skal ta meg god tid og nyte matopplevelsen. Det er ånden. Matlaging skal være morsomt og avslappende. Jeg er enig. Jeg er spent på å se hvordan det blir. Jeg gleder meg til å høre om resultatene dine. La oss planlegge en smaksprøve etterpå. Leksjon 17. Rettferdig kompensasjon. Det er en ulempe. God idé. Det er bare rettferdig for problemene vi gikk gjennom. Absolutt. Når ting ikke går som planlagt, er det viktig å ta tak i det. Ja, vi bør ta kontakt og diskutere mulig kompensasjon for ulempen. Jeg er enig. Kommunikasjon er nøkkelen for å sikre at våre bekymringer blir hørt. Nøyaktig. Vi fortjener å bli behandlet rettferdig som kunder. Ja, og det setter en god presedens for fremtidige interaksjoner. La oss lage en høflig melding som forklarer vår erfaring og forventninger. Flott idé. Det er viktig å være tydelig på hva vi ber om. Jeg tar ledelsen når du skriver den, og du kan se gjennom den før vi sender den. Leksjon 18. Historisk fascinasjon.
Siden Christopher Columbus først møtte amerikanske indianere i 1492, hadde mange europeere vært fascinert av deres kulturer. Ja, det møtet åpnet døren til utforskning og kolonisering. Det er interessant hvordan det øyeblikket i historien formet fremtiden til begge kontinenter. Absolutt. Det førte til en kompleks utveksling av varer, ideer og dessverre konflikter. Ja, og fascinasjonen overskygget ofte utfordringene urfolk står overfor. Jeg er enig. Det er viktig å erkjenne begge sider av historien. Ja, å forstå historien hjelper oss å lære av tidligere feil. Nøyaktig. Vi bør alltid strebe etter et balansert perspektiv. La oss fortsette å utforske historiske hendelser og deres innvirkning på vår verden i dag. Leksjon 19. Daglige utfordringer. Hei, det har vært litt utfordrende for meg i det siste, men jeg prøver mitt beste. Jeg forstår. Hva med deg? Hvordan har du taklet det? Jeg har fokusert på å være positiv og finne løsninger på utfordringene mine. Det er en flott holdning. Det er viktig å fortsette, selv når ting blir tøffe. Ja. Jeg lærer å ta ting et skritt av gangen. Det er lurt. Noen ganger fører små skritt til betydelige endringer. Nøyaktig. Jeg setter pris på oppmuntringen din. Det hjelper meg å holde motivasjonen oppe. Når som helst. Jeg er alltid her for å støtte deg på reisen din. Takk. La oss fortsette å løfte hverandre gjennom utfordringene våre. Leksjon 20. Malestiler. Det er flott. Hvilken type malerier lager du vanligvis? Jeg liker best å jobbe med landskap og abstrakt design. De høres spennende ut. Landskap må være så tilfredsstillende å male. Ja. Å fange naturens skjønnhet er en av mine favorittting å gjøre. Og abstrakt kunst gir rom for så mye kreativitet og uttrykk. Nøyaktig. Det lar meg eksperimentere fritt med farger og former. Jeg vil gjerne se noen av kunstverkene dine en gang. Jeg deler gjerne. Jeg er alltid på utkikk etter tilbakemeldinger og inspirasjon. La oss planlegge et lite kunstutstillingsvindu der du kan vise frem verkene dine. Leksjon 21. Planlegg en tur. Morgen, Anna. Jeg planlegger en tur snart. Hei, John. Noen forslag til hvor man kan dra? Sikker? Hva slags tur ser du etter? Jeg vil ha en blanding av eventyr og avslapping. I så fall, hva med en stranddestinasjon med turstier i nærheten? Det høres perfekt ut. Har du en bestemt plassering i tankene? Jeg har hørt gode ting om Costa Rica. Det er et utmerket valg. Det byr på både vakre strender og frodige regnskoger. Jeg skal begynne å undersøke overnattingssteder og aktiviteter. Leksjon 22. Malerutstyr. Du trenger kanskje sjablonger, svamper og maskeringstape for presise design. Det er godt å vite. Jeg elsker å bruke sjablonger for renne kanter i maleriene mine.
De hjelper virkelig med å skape skarpe linjer og gir et profesjonelt preg. Nøyaktig. Og svamper kan skape slike vakre teksturer. Ja. De kan legge til dybde og dimensjon til kunstverket ditt. Jeg skal sørge for å samle alle disse forsyningene før jeg starter mitt neste prosjekt. Stor. Å være forberedt vil gjøre prosessen jevnere og morsommere. Jeg er enig. Jeg kan ikke vente med å eksperimentere med disse verktøyene i mitt neste maleri. La oss planlegge en håndverksdag der vi kan lage sammen. Leksjon 23. Samfunnsengasjement. Programmer, sosial handling, pengeinnsamlingsarrangementer osv. Mange store kirker har en betydelig innvirkning på lokalsamfunnene deres. Ja, de gir ofte ressurser og støtte til de som trenger det. Det er inspirerende å se hvordan de engasjerer seg med mennesker og gjør en forskjell. Absolutt. Samfunnsengasjement er avgjørende for å skape forbindelser. Jeg beundrer organisasjoner som prioriterer oppsøking og service. Jeg også. Det viser et engasjement for å hjelpe andre og løfte fellesskapet. La oss utforske måter vi kan bidra til lokale initiativ sammen. Det høres ut som en fantastisk idé. Jeg vil gjerne bli involvert i meningsfulle prosjekter. Sammen kan vi ha en positiv innvirkning og inspirere andre til å gjøre det samme. Leksjon 24. Bursdagsfeiring. Venninnen min Jane hadde 10-årsdag sist helg, og det var en så morsom begivenhet. Det høres spennende ut. Hvordan feiret hun sin spesielle dag? Huset hennes var dekorert med fargerike ballonger og strimes overalt. Jeg elsker en god festdekorasjon. Det setter virkelig stemningen for feiring. Ja, og det var leker og aktiviteter for alle barna. Det må ha gjort det til en livlig atmosfære. Hadde hun et tema for festen? Ja, det var et prinsessetema, og alt så magisk ut. Så deilig. Hadde de en stor kake som matchet temaet? Absolutt. Kaken var formet som et slott og smakte fantastisk. Leksjon 25. Utforskning av håndverksbutikker. Det er en butikk i nærheten som har mange alternativer for håndverk og forsyninger. Å, det høres perfekt ut. Jeg har hatt lyst til å starte et nytt DI-prosjekt. Jeg skal sjekke ut håndverksbutikken da. De har ofte unike gjenstander som inspirerer til kreativitet. Flott idé. Håndverksbutikker er som skattkister for kreative hoder. Nøyaktig. Jeg elsker å bla gjennom forskjellige materialer og se det som fanger meg. Jeg også. Det er utrolig hvordan en liten gjenstand kan utløse en helt ny idé. La oss se hva vi kan finne som vil hjelpe oss med våre kommende prosjekter. Jeg kan ikke vente. Det skal bli morsomt å utforske sammen. Definitivt. La oss gjøre en dag ut av det og se hvilke kreative ideer vi kan komme opp med. Leksjon 26. Rapportforberedelse. Med detaljerte rapporter kan vi absolutt inkludere det i den endelige presentasjonen. Ja, å ha grundig dokumentasjon vil styrke saken vår betydelig. Jeg er enig. Det er viktig å gi klare bevis for å støtte poengene våre.
Nøyaktig. Jo mer informasjon vi har, desto mer overbevisende vil argumentasjonen vår være. Høyere. I tillegg viser det at vi har gjort vår forskning og er godt forberedt. Det er avgjørende, spesielt når du presenterer for et større publikum. Ja, det setter en profesjonell tone og bygger troverdighet. Og det hjelper med å svare på spørsmål som måtte dukke opp under diskusjonen. Absolutt. Jeg tror vi bør begynne å samle de nødvendige dataene snart. Leksjon 27. Miljøvennlig moro. Jeg hørte om et arrangement der folk kan samle søppel fra forskjellige steder i byen. Det høres ut som et miljøvennlig initiativ. Det høres spennende ut. Det er en fin måte å engasjere samfunnet samtidig som det hjelper miljøet. Nøyaktig. I tillegg gir det alle en sjanse til å utforske ulike deler av byen. Ja. Det er alltid hyggelig å oppdage nye steder mens du gjør noe bra. Og det fremmer teamarbeid, ettersom alle kommer sammen for en felles sak. Absolutt. Det kan også være en fin måte å møte nye mennesker som deler lignende interesser. Sikkert. Jeg tror hendelser som dette virkelig kan fremme en følelse av fellesskap. Definitivt. Det er en vinn-vinn for både deltakerne og miljøet. Jeg vil gjerne være med på et slikt arrangement. Leksjon 28. Nettverksmuligheter. Det er viktig å få kontakt med fagfolk innen vårt felt. Har du deltatt på noen nettverksarrangementer nylig? Ja, jeg gikk faktisk til en forrige uke. Det var en flott mulighet til å møte nye mennesker. Det høres fantastisk ut. Hva slags fagfolk møtte du? Det var folk fra ulike bransjer som delte innsikt og erfaringer. Det er så verdifullt. Nettverk kan virkelig åpne for nye muligheter. Absolutt. Det er utrolig hvordan en samtale kan føre til nye muligheter. Sikkert. Jeg synes vi bør delta på flere arrangementer sammen. Ja, la oss gjøre det til et mål. Å bygge forbindelser er så viktig for våre karrierer. Jeg er enig. I tillegg er det en fin måte å lære andre i feltet. Leksjon 29. Landemerker i London. Visste du at mange av de mest kjente bygningene i London ligger i et lite sentralt område? Ja, det er utrolig hvor mye historie og arkitektur som er pakket inn i den delen av byen. Nøyaktig. Du kan besøke landemerker som Tower of London og Buckingham Palace innen gangavstand. Og museene er rett rundt hjørnet. Det er en kulturell skattkiste. Absolutt. Hver bygning har sin egen historie å fortelle, noe som gjør det så fascinerende å utforske. Ja. Jeg elsker hvordan hvert besøk kan føles annerledes avhengig av hva du oppdager. Og det er hyggelig å vite at det alltid er noe nytt å lære om byen. Sikkert. London er en så levende by med så mye å tilby. Jeg kan ikke vente med å planlegge vårt neste besøk og utforske flere av disse fantastiske stedene. Leksjon 30. Deling av ressurser. Hvis du trenger noen epler, kan jeg låne deg noen. Jeg har mer enn jeg kan spise akkurat nå. Virkelig?
Det er så generøst av deg. Jeg tenkte bare på å lage en pai. Perfekt. Ferske epler er flotte til baking. Hva slags pai har du tenkt å lage? Jeg tenker på en klassisk eplepai med kanel og flakskorpe. Det høres deilig ut. Jeg elsker en god hjemmelaget pai. Jeg også. Det er en trøstende dessert, spesielt når den er varm ut av ovnen. Absolutt. Og deling av mat bringer alltid folk sammen. Ja. Jeg kan ta med en pai når den er ferdig. Jeg ville elske det. Det vil være en fin måte å nyte fruktene av arbeidet ditt. Leksjon 31. Finne det perfekte stedet. Morgen, Anna. Har du tenkt på vårt neste prosjektsted? Hei, John. Absolutt. Det kommer til å ta litt tid, men vi finner det perfekte stedet etter hvert. Stor. Hvilke kriterier vurderer du for stedet? Tilgjengelighet og lokale ressurser er nøkkelfaktorer for oss. Det gir mening. Vi må også vurdere samfunnspåvirkningen. Høyre. Å engasjere seg med lokale interessenter vil være avgjørende. Er det noen spesifikke områder du har i tankene? Ja, jeg ser på et par nabolag som viser lovende. La oss vurdere disse alternativene sammen før vi tar en avgjørelse. Leksjon 32. Fotoentusiaster. Hei, Anna. Jeg har tenkt på å bli med i en fotogruppe. Hei, John. Det høres spennende ut. Hva er din motivasjon for å bli med? Jeg vil dele tips og lære av andre entusiaster. Det er en fin måte å forbedre ferdighetene dine på. Har du tatt noen kurs? Ikke ennå, men jeg vurderer også nettkurs. Nettbasert læring kan være veldig fleksibelt. Hvilken type fotografering interesserer deg? Jeg er tiltrukket av landskapsfotografering, spesielt under soloppgang. Vakker. Å fange naturlig lys kan skape fantastiske bilder. Jeg er enig. Jeg vil gjerne høre om dine fotoopplevelser også. Leksjon 33. Matsuget. Jeg prøver å velge mellom en saftig burger eller kanskje en sunn salat til lunsj. Det er et vanskelig valg. Begge alternativene høres deilig ut på hver sin måte. Jeg vet. Noen ganger er det ingenting som slår en god burger, spesielt når den er full av pålegg. Ekte. Men igjen, en salat kan være så forfriskende og fri for skill. Nøyaktig. Jeg antar at det kommer an på hvilket humør jeg er i dag. Høyre. Har du lyst på noe hjertelig eller noe lett? Jeg tror jeg lener meg mot burgeren, men salaten fortsetter å rope navnet mitt. Hvorfor ikke ha begge deler? Du kan få en liten burger og en sidesalat. Det er en genial idé. På den måten kan jeg nyte det beste fra begge verdener.